si god søndag da, til hele gjengen, og takk for sist. Og sist akkurat her på Indre, da var vi på sommerfesten, for min del i alle fall. Jeg rekner med at ikke det har vært kval og laks i dag, men kanskje noe galt etterpå. Men da var det i alle fall skikkelig bevertning utenfor. Og så er jeg så heldig for å være på kjellekasse, så i dag har jeg vært på en storsamling før i dag også. Helt annen plass i kretsen vår på Vaksdal. Og det er litt spennende å komme til sånne forsamlinger som tør å gjøre i hvert fall litt ting på en litt ny måte. Det gjør de da også. Og da krabler rundt med det forskjellige. Dette var ikke meg, nei. Men jeg merker jo da at de tror stort sett på det samme. Enten det er på Vaksdal eller på. Og det er jo slitt. Romerike. Det var jo et rike der det var stadig vekk noen som var ute og kriget. Og de vant store seier, og etter hvert så erobret de store deler av den verden som de kjente. Og vaks, og vaks, og vaks. Og så var det sånn at når en feltherre, en general eller hva det var ferdig med oppdraget sitt, så kom han tilbake til Roma. Og de kom i triumftog inn i Roma. Og folk hyllet de, og ropte og jublet, for at nå hadde de vunnet seier. Og i dette felttoget, så sto denne her generalen, han sto på en vogn. Og rundt seg, eller framfor seg og bak seg, så var det massevis av soldater som var med. Det var massevis av krigsbytte som var vist fram. Og de viste fram krigsfangene sine. Spesielt de fornemme krigsfangene. Og det var masse jubel, og mye lyd. Og sikkert en stor opplevelse på denne krigsherren som kom tilbake igjen og hadde vunnet seier. Men, så var skikken den, at bak denne generalen, eller hvem han var, så sto det en slave. Og denne slaven, han hadde to oppdrag. To ting han skulle gjøre. Det ene, det var at han skulle holde laurbærkransen over hodet til denne krigsherren som hadde vunnet seier. Skulle hylle han skikkelig. Det andre han skulle gjøre, det var at på hele denne turen gjennom Roma, så skulle han viske inn i øyrene hans noen ord. Opp igjen, og opp igjen, og opp igjen. Og da var disse ordene, memento mori. Memento mori. Memento mori. Igjen og igjen og igjen i gledesrusen og jubel, så hørte denne generalen disse ordene i øyrene sitt. Husk at du skal dø. Husk død. Husk at du vil døde deg. Memento mori. Midt oppi. Midt i den dagen som kanskje var den største i hans liv, så kom disse ordene. Hele tiden. I dag er det alle helgens dag. Noen har jeg sikkert fått av med seg, og har kanskje markert den dagen på ulike måter. Noen er oppdaget av plutselig under slått kalenderen i dag, og noen har gjerne ikke tenkt på det i hele tatt at det er den dagen. Men en dag som gjerne ikke er så veldig markert lenger, jeg var nett inne med en gravplass i dag en gang, og der så jeg masse lys og masse folk som var og av de levende. Men den var nok sterkere i bevisstheten til folk tidligere. Og denne dagen skulle bety to ting, og minnet folk på to ting. Det ene var at en skulle minnes de som var døde. Og da så vi alle som har levd før oss, men først og fremst de som vi har levd i dag med. Og som en eller annen gang for lenge siden, eller for kort tid siden, trakk sitt siste sukk her på jord. Og var det. Denne dagen er en spesiell minnedag. Og det er en dag som skaper forskjellige følelser hos mennesker. Både med de positive minnene jeg kan trekke fram, og også sorgen og sakene, som kanskje kommer sterkere på sånne minnedager og spesielle dager. Det andre som denne dagen skulle peke på, det er jo nettopp dette at livet er usikkert. Ingen av oss har noen garanti hverken for morgendagen, eller for mange år framover. Vi vet så lite. Og så skulle denne dagen minne oss noe om dette og memento mori. Husk han.
kanskje litt i uvel, midt i et fantastisk liv, men du vet aldri hvor lenge det var, hvor lenge det går. Og samtidig så tror jeg faktisk i dag at det har vært forkynt en del mangler rundt i kirke og Jesus. Og kanskje noen på denne dagen sier at vi vet jo da, det er i hvert fall en ting som er sikkert i livet, og det er at alle skal dø en dag. Har du hørt på maken til tull? Det er så ubibelsk som det kan være da. Akkurat da. Og Bibelen sier faktisk, og Paulus han kviskla inn i øynene til romerne, det er ikke til romerne, korinterne, hvis det er Martin Båken her også, ja, så kviskla han inn i øynene deres. Sjå, jeg sier det ikke en løgndom. Vi skal ikke alle sovne inn. Men vi skal alle bli omskapt i hastige øyeblink når den siste basunen lyder. For basunen skal lyde, ja. Og de døde skal stå opp i forgjengelige, og vi skal bli omskapte. Sjå, jeg sier dere en hemmelighet. Det er ikke alle som skal dø. Og til nå har vår regel at mennesker måtte gå gjennom døden for å komme videre til det som er bak. Men faktisk forkynner Bibelen om noen som ikke skal dø. Som ikke skal sovne inn, men som blir hentet av Jesus. Og Tessalonikerbrevet, der skriver han om disse tingene her også. Og så skriver han da at når det byene roper lyder, når erkeenglen løfter sin røst og Guds basun jorder, da skal Herren selv stige ned. Og det døde i Kristus skal først opp. Og så skriver han videre om de som enda lever, eller vi som enda lever, sier Paulus. Vi skal sammen med de rykkes opp i skyen i lufta av dette her. Det er et flott uttrykk da. Jeg kan streke under så jeg skal se det. De døde i Kristus. Det er et flott uttrykk. Døden vil uansett alltid, i alle fall i normale tilfeller, etterlate seg så på sammen. Da gror i løven sine fotspor. Enten det vil jeg ikke. Og likevel er det noe med disse her som døde i Kristus. De levde i Kristus. Levde i trua på Jesus. Var i han, som romerne snakket om. Og det er ingen fordømmelse for deg. Og så trakk de sin siste sukk her på jord. Og så ifølge Jesus fortsatte de å leve. I han. Det er ikke lett å skjønne alltid med et dødsleie. Eller med en grav. Det er ikke noe jeg har funnet på, men det er Bibelen sin egen ord. Det levde i, og det døde i Kristus. Og de lever videre i Kristus. Selv om ikke vi kan se dem, og forstå at akkurat det skjer på samme måte. Filipperbrevet sier at vi har vår borgere til himmelen. Og derifra venter vi frelseren, Herren Jesus. Og noen sier da at det kristne, det er jo bare opptatt av himmelen, sier de. Jeg glemmer jo det der vi gjorde det. Liksom kun himmelen er opptatt av å snakke om. Jeg tror de fleste av oss har veldig godt igjen før vi kommer til det stedet. De fleste av oss er veldig opptatt av å leve her. Og kalle til oss da vi kan her. Og så er dette noe som ligger langt, langt, langt derfra. Tenker vi. Ofte. Så kommer vi litt inn på det. Men det er viktige ting, disse her tingene her. Teksten i dag, kanskje dere lese den også. Men den er hentet i på bergpreika. Vi skal lese den på en stund. Men bergpreika, sier noen mennesker. Den er så flott. Og jeg er så begeistret for bergpreika, sier også noen av disse her som ikke er kristne. Ikke tro på Bibelen eller på Jesus, men bergpreika, der kommer frem flotte ting. Neste gang noen sier det til meg, jeg har tenkt av og til før også, så skal jeg spørre, har du lest bergpreika? Og det tror jeg ikke de har, faktisk. Kanskje har de lest et vers eller to, men nå skal vi lese et vers, og så skal vi se litt på hvordan det går an å trekke ut noen ting av Bibelen, og så glemmer alt sånn. Dette verset tror jeg mange har lest. Og her sitter de forresten og ser. Jeg tenker at dette er de som sitter og høyder på Jesus' tale, bergpreika. Og så sier han blant annet, alt det vil at andre skal gjøre mot dykk,
skal det jo gjøre mot deg. Da står det i Bergpreka. Den gyllene regel som veldig mange har tatt til seg, og av deg som sier at jeg tror ikke på Jesus. Men han sa jo noe flott da, inn i munnen. Bergpreka. Det får vi i tre kapitler i Matteus evangeliet. Og jeg våger den påstanden at hvis alle mennesker hadde lest Bergpreka, eller fått andre til å lese ham for seg, og hvis alle mennesker hadde levd etter det som står her, så hadde det skjedd to ting. I alle fall to ting. Den ene tingen var at verden hadde vært en mye bedre plass å være. Ingen var egoister. Ingen tenkte først på seg selv. Ingen kallet til seg. Alle delte. Ja, verden hadde hatt sykdom og død fremdeles. Jeg tror ikke noen hadde sulta. For alle hadde jo delt med hverandre. Det hadde ikke vært krig. Ingen som mobba. Hvis alle hadde levd etter den preka. Og den andre tingen som hadde skjedd, det var at det hadde ikke vært eneste umoment menneske der. Ikke en. Hvis alle hadde hørt og gjort som bergpreika sier. Tenk for en verden da. Da har det vært. Det er jo da drømmer av og til. Men Jesus talte, og han talte utrolig klart, og han hadde en vekkingstale av de sjeldne den dagen. Kanskje det var til det tida de hadde sett. Og de høyre, og de ble oppfordret til å gjøre etter det som står. Men husker du verset vi hadde fremme nå da? Alt det vil at andre skal gjøre om dykt, det skal gjøre om deg. Husker du fortsettelsen? Og der står det nemlig sånn. Disse versene hører sammen. Og i min bibel så er de sett opp i avsnitt og nye overskrift, men det hadde ikke Matteus. Men her står det, alt det vil at andre skal gjøre om dykt, skal gjøre om gjøre om deg. For det er dette lov av profetene sier. Gå inn gjennom den trange porten. For vi er porten og breier vegen som fører til fortapning, og mange er de som går gjennom den. Men trang er den porten, og smal er den vegen som fører til livet, og få er de som finner. Ser du hvor viktig disse livene er sammenheng? Ikke bare trekke ut et vers her og et der. Og det skjer i mange sammenhenger. Og vi som går i bedehus og etter indre misjon kan nok ploppe rett ut i den grøfta. Og bare lese et ord her og der, og ta det til oss, og så glemmer vi noe som er vondt. Bibelen er det samme. Og skal budskapet nå inn til meg, så må jeg få med meg alt dette her. Jeg kan bli frelst med et ord. Med et vers, helt klart. Men skal jeg leve etter Bibelen, og leve etter det som Jesus sier, så trenger jeg å se deg sammen. Sånn som det var sant. Og så står det noe her, der Jesus er veldig tydelig på livets store utgave. Jeg forundrer meg når også kristne ledere i dag kan stå frem og si at Bibelen er ikke klar når det er livets store utgave. Hva Bibelen leste deg? Du er vei på det. Jeg forstår ikke. Jeg vet ikke om du trenger så mye lære dette verset. Så kan du få noe andre i tillegg. Og så står det noe her med at han viser veien, og han viser med mål da, Jesus. Og det er jo kjempeflott på ene siden, og så er det ganske vondt på andre siden, når vi leser dette. Og så står det noe om, eller han sier noe om at du kan leve et flott liv på alle måter. Du kan ha en så flott ytre, du kan gjøre så utrolig mange gode gjerninger. Eller du kan være en kjeltring av de største som finnes. Men går du på den breie veien, så er målet akkurat det samme. Og så er det sånn for oss som går på den smale veien at livet er vår veldig forskjellige. Vi er forskjellige som mennesker. Vi opplever både på godt og vondt veldig mange ulike ting i livet. Og noen føler det nesten til deg går som en sånn dans for rose hele livet sitt. Og andre deg møter det ene og det andre av vonde og vanskelige ting. Men for deg som er på den smale veien, så er målet alltid det samme. Den veien fører til livet.
så er det veldig tydelige og klare oppfordringer til hva vei du skal velge. Og bergpreiket avslutter med, og det er jo ganske sentralt i våre dager for så vidt, da Jesus er lignende som bygde hus. En bygde på fjell, den andre bygde på sand. Og så kom det forskjellige ting på. Det kom storm og uvær. Og det ene huset der stod så klippefast for hver dag, og det andre ramlet opp. Og så sammenlignet Jesus da med disse som høyre ordet hans, og gir ekte. Eller de som høyre akkurat det samme ordet, og snur ryggen til. Bygger på fjell, eller bygger på sand. Bergpreiket, hvis alle hadde tatt den fullt ut og sagt at dette har jeg hørt, dette vil jeg leve etter, det hadde forandret verden. Det hadde forandret samfunnet. Det hadde forandret nasjoner. Det hadde forandret enkeltpersoner på en helt spesiell måte. Matteus 5. Vi må komme til teksten etter hvert. Da Jesus så folkemengder, gikk han opp i fjellet. Han sette seg, og læresveinene samlet seg om ham. Da tok han til ordet og lærte det. Ser dere de som er fattige i ånda, himmelriket er deres. Ser dere de som sørger, de skal bli trøstet. Ser dere de audmjuke, for de skal arve jorda. Ser dere de som hungrer og tørster etter rettferda, de skal bli mettet. Ser dere de miskunnsomme, de skal få miskunn. Ser dere de reine i hjertet, de skal se Gud. Ser dere de som skaper fred, de skal kalles Guds barn. Ser dere de som blir forfølgte for rettferds skyld, himmelriket er deres. Ja, ser dere er det når folk for min skyld spotter og forfølger dere, lyg og taler vondt om dere på alle vis. Gled dere og jubla, for store lønner dere i himmelen, slik forfølgte dere og profetene før dere. Da var søndag i 60. Noen hadde hørt den før, og sikkert hatt den for kjøkken også, og noen var ikke klar over at det var søndagens tekst heller. Sel eller salig, den høgste form for lykke. Og det verker litt rart, når det som Jesus bruker flest vers på, i denne her oppramsingen, om jeg kan si det sånn, så blir det lettere rart. Hva bruker Jesus mest tid på, når man skal si noe om hvem som er salig, og hva som er den høgste form for lykke. Og det er noe som får deg til å nesten ha kalt dere ved ryggen på meg, som lever her i det trygge av Norge, der kanskje noen gliser litt for at jeg er kristen, synes at jeg har litt merkelige meninger, og that's it. Selve er det, når det blir forfølgt. Den kan vi da tygge deg på. I Norge. Tre vers. Bruker for deg. Det som blir forfølgt. Den høgste form for lykke. Og så vet vi noe om at det er mange, mange rundt i landet, i verden, som ikke kan samles som så mye. Som hvis de hadde risikert dette, så kunne det være at hans mann kom. Så kunne det være at politiet troppet opp. Så kunne det vente fengsel og død. Fordi at de trodde på Jesus. Så kommer han faktisk og sier, se det er det. Når de forfølger deg. Og det har jammen grunn til. I vårt land der vi ofte sukker og stønner det mange ting. Og be og arbeider for deg av våre brødre og søstre. Som er kristne med livet som innsats. Og det er mange. Ufattelig. Og her er noe her som jeg aldri kommer til å få inn under huden, tror jeg. Så ikke jeg selv opplever dette. Og det er vondt å lese og høyne om søsken. Kristne som opplever veldig mye vondt og vanskelig. Men det er også ufattelig for meg nærmest å høre deres vitnesbyrd.
smerten, midt i fengselscellen, midt i torturen, så var Jesus der. Det er ikke godt å forstå for oss i vår velstand og vår frihet. Og Paulus han skriver til Filipperne. Filipperne. Der. Og så skriver han. For den nåden er gjeven dykk for Kristi skyld. Ikke bare å tro på ham, men også å lide på ham. Hvis du skulle hatt 10 minutter og snakket om nåde, hva hadde du snakket om da? Jeg er ganske sikker på at de fleste av oss hadde snakket om alt som Gud gir oss. Han gir oss nåde, han tilgir syndene våre, Jesus dør for oss, og jeg får, og jeg får, og jeg får alt mulig. Ikke så sikker på at det er så mange av oss som ville trekt inn forfølgelse. Men faktisk tør Bibelen mer. Det er ikke det jeg forbinder med nåde. Men Bibelen, ja. Vi lever i en boble, folkens. Det er mange, mange, mange av våre søsken som absolutt har fått følt på kroppen disse tingene her. Men samtidig fått oppleve visst var det en salighet. Og i dag lia for Jesus. Og i dag har vært det en av deg som var forfølgt. Lykke og sele og liv er i Bibelen hele tiden knytt til trua på Jesus. Og derfor så kan ikke de tingene som er nevnt her i Matteus 5 handle om noe som er utenfor akkurat. Det går ikke an. Nå skal ikke vi stoppe med alle, men bare med noen av dem. Men i det 9. verset så står det «Sele deg som skaper fred». «Peace» betyr fred. «Sele deg som skaper fred». Og det kan ikke bety at hvis du er en fredsmekler utsendt av verden og kommer til et eller annet land, og så sørger du for at de som strider mot hverandre, de slutter å krige. Da skaper du fred. Men du blir ikke, så langt jeg kan skjønne, Guds barn av den Gud. Og de som skaper fred i denne sammenhengen her, de skal nemlig kalles Guds barn. Men alle plasser der det snakker om Guds barn i Bibelen, så er det knyttet opp til Jesus. Du kan ikke bli et Guds barn ved å skape noe, ved å gjøre noe, ved å prestere noe. Men du er verdt av det trua på Jesus. Og derfor så må dette skape fred i denne sammenhengen her. Ha noe annet med å ordne med at noen slutter å krige mot hverandre. Men det må ha med fred med Gud å gjøre. Guds barnekår er alltid knyttet til Jesus. Og så går det an å gå rundt her i verden. En kan være i ufred. En kan leve i et krigsland. En kan leve på en plass der bomben er fell. Og likevel kan det være fred med Gud. Og det kan herje et kaos inni meg. Av følelser, av angst og forskjellige ting. Som ikke jeg styrer med og går med. Og likevel kan jeg eie fred med Gud. Det står en sang i en gammel museumsgjerningsland som heter Sangboken. Og der står det alltid salig, om ei alltid glad. Ferig vegen heim til Sigurdstad. Altså, det er ikke alltid mine følelser der går. Det er ikke alltid at jeg er så glad og sprudlende. Men jeg får lov til å eie denne freden med Gud. Og jeg får lov til å være salig, sel her i verden. Sele deg reine i hjertet. Har du et reint hjerte? Jeg har vært på noen vittnemøter på Bedehuset. Jeg begynner gjerne etter noen år siden akkurat da. Der det nesten var sånn at det var litt verdensmesterskap i å presentere sine ureine hjerte. Og du skulle bare visst hvor galt det er med meg. Det er mye forferdelig og mye gros i mitt hjerte og i mitt liv. Ingen nevnte konkrete eksempel for 20 år siden. Det har jeg gjort ikke. Men likevel så var det forferdelig mye galt.
Og da kan jo stemme hvis jeg kun ser på meg, og ser meg opp mot Guds mal, mot Guds tanke for mitt liv. Og så er det samtidig en sak som kommer veldig klart fram i Guds ord. Og den er jeg veldig glad for. Hvis jeg hører Jesus til. Hvis jeg er blant de salige, blant de sele. Så er hjertet mitt 100% rett. 100%. Og hvis det var sånn at mitt hjerte bare var 99% rett, og så sovner jeg stille inn, og så var livet her slutt, så hadde jeg aldri nådd det mer. Aldri. Gud slipper ikke dere med 1% synd. Selv om alt annet renser vekk. Og derfor er jeg kjempeglad for å få lov å høre til en frelser som kan rense ifra synd, og som gir deg 100%. Så har jeg en gammel natur. Men det er ikke den som skal til himmelen. Det er ikke den jeg har vurdert utifra. Jeg har vurdert utifra Jesus. Og hans liv. Og da er det flott å ha med seg i livet. I 2. Mosebok 33 så møter vi Moses. Og der står han, og så har han snakket med Gud. Og så har han et inderlig ønske. Gud, jeg må få lov å se deg. Så sier Gud til Moses da, nei, det må ikke ha. Ingen kan se meg og leve. Men du kan få se meg bakom, Moses. Så går han forbi, og så får han se meg bakom. Ingen kan se meg og leve. For det har ureget hjerte, folkens. Går vi helt til slutten av livet, Johannes og Bedaring 21, så står det med nye Jerusalem. Og så står det meg som ikke slett inn. Det får så vi sånn. Men det står om meg som slett inn. Og de som slipper inn, det må jo være de som har rene hjerte. Men jeg brukte litt annet uttrykk. For det står om de som er oppskrevne i livsens bok. Og så har det skjedd noe på veien. De urene hjerte er renset av Jesus. 100%. Og da kan det være Jesus gjøre. Se det, de som er rene av hjertet. For de skal se Gud. De skal se Gud. Det står ikke noe om at det er et dødsfall, fordi at de ser. Og nå er hjertet her inne. Og da kunne det bare skje ved at Jesus død. De som har sett at de trenger Jesus, har tatt imot den frelse han kan gi, har ledet inn i livet med han og de gode gjerningene som han har vært for ham, de er salige. Sele. Det er noe dyrgrann med sele. Noen heiter da, man pjatter. Men, den går ikke på noe dessverre. Den går på noe helt annet. Da kan det være flott å ha navn i tilleggen. Har du Jesus, er du blant de salige. Blant de sele. Og så skal verdpreiket få lov til å være da, på å bygge vårt mål og vårt virke. Jeg tror jeg har sagt det i gang før, en gang. Men jeg, for en god del år siden, når jeg var i Samboende i Indremisjonen som kunne se blad, så intervjuet jeg en dame. Og hun hadde vært enka cirka et år før, i ganske ung alder. Mannen død, hun satt igjen med 3 tenåringer. Og så snakket hun litt om forskjellige ting oppi dette her, i denne intervjuet. Og så sier den dame blant annet, da hun snakket om at hun hadde tenåringene sine som tror hun. Hun hadde en jobb, hun hadde forsamlingen sin. Og så sier hun, så nå lever jeg med beina solid planta på jorda. Og med blikket på himmelen. Og det tror jeg er noe vi er kalt til. Enten vi har noe møst noen, eller enkel enkemenn, eller vi lever med våre parter og fremdeles. Vi skal leve her. Vi er her med. Vi har fått livet. Om vi får det livet langt eller kort frem, vi vet ingen av oss. Men det er dagene vi har fått skal vi bruke. På samfunnet, på Gud. Her skal vi leve, og her skal vi være. Og
samtidig er det noe som kvisker inn i øynene vårt. Memento mori. Husk at å være klar når den dagen kommer. Om den er langt fram, er det kort. Blikket. For himmel og himmelhåpet, det er noe flott. Det skal få lov av oss. Denne nye planeten, og nå skal jeg vikle meg inn i noe helt på slutten her. Men det er noe flott, og du kan gjerne gå hjem og lese Åpenbaringen 21. For der er det å ta det til deg, og tør å ta det som det står. Og ikke bare tolke det vekk eller legge det vekk. For hvor skal vi når vi dør? Hvor skal vi som hører Jesus til? Jo, vi skal til himmelen, sier vi. Og jeg tror at de som før oss er død, og som trodde på Jesus, han nådde av målet. Og er kommet til ham. Vi skal være der jeg er, sier Jesus. Men skal vi alltid være der? Nei. Ikke det Bibelen sier. For Bibelen forteller nemlig Johannes' åpenbaring. Du kan ta siste bildet fra meg, Martin. Bibelen forteller nemlig at Johannes han så en ny himmel og en ny jord. Det gamle var vekke. Og så han det nye Jerusalem. Den plassen som Jesus nå har vært i ferd med å lage i 2000 år. Den kom, hvor kom han ifra? Han kom ned ifra himmelen. Men han kom ikke ned på jorden. Står det ingenting om. Altså det skilder hva du kan lese til med målene i Bibelen. En ny planet der ute. Der bruden skal være. I lag med Jesus. Det der er gata om Gud. Det der livsens tre blir frukt 12 ganger i året. Det der heimlandet som her er bestemt, det hører framtiden til. Ingen ser det i dag. Men Jesus holder på å lage klart. Og vil du arrestere meg og si at det er feil, så får du lese selv, så får du komme og vise hva det er feil. Men verdensordet opphever. Og folk der går mellom jorda og den nye Jerusalem. Det er noen merkelige ting som er skildret. Dette siste kapittel i Johannes åpenbaring. Etter dommen. Etter alt det øver her på jord. Så fortsett livet. Noen veldige fremtidsutsikter for et Guds barn. Hvor er dette her? Hvor er himmel? Hvor er det nye Jerusalem? Det du finner alle på kart. Du kan lese fra alle globuser du finner, og du finner ikke. Og folk har vært ute i verden som har sagt at Gud er ikke her i hvert fall. Nei. Men Jesus han sier, jeg kommer, jeg henter deg til meg, så det skal være der jeg er. Og der han går og er, vet han veien kjempegodt. Og han makter å føre deg som tror på han til den plassen. Gjennom tid og rom, eller hva det er. Dette forstår ikke vi så mye av. Men vi skal få lov å leve, og vi skal få lov å dø en dag om den dagen kommer. Vi tror på han. De fleste frykter døden. De fleste har ingen ønske om å dø. Det er helt naturlig og helt normalt om vi kjenner på det. Men Bibelen sier meg at døden er ikke farlig for en kristen. Og skulle det være døden som henter oss, eller Jesus som plutselig kommer og henter sine, så venter det uansett. Det er ikke mye bedre enn det vi har her. Men lev nå Bibelen. Beina solid platter og jorda. Men, memento mori. Og vær klar. Den dagen dør ikke. Uten skremsel. Uten å legge ut om alt mulig. Så kan det si noe til mennesker. Husk at
skal dø. Og kall. Herre, takk for at du har gått igjennom døden. Du har tatt vekk brodden, sier ditt ord. Du har tatt vekk det skremmende vonde. Og så føler vi det skremmende vondt likevel da noen dør. For nå må vi tenke på at vi selv en dag kanskje skal dø. Men takk for at du vant til døden. Og du vant ikke bare for din egen del, men du vant for alle som tror på deg. Takk, Jesus, for alle de her i Øygaard som har levd livene sine i tro på deg. Så dør de. Vel var det sorg og savn i etterkant, men de dør og i troen på deg og flytter hjem til deg. Hjelp oss å minnes deg på en god måte og følge deg deres fotspor i det livet med deg. Så ber vi Jesus for øygaringene som ikke hører deg til, som går på den breie veien. Og ber om at du må vekke deg opp. Føre deg inn til deg, Jesus. Og gi deg en ny vei, et nytt liv og et nytt mål. Og kan du bruke oss med dine til å vinne noen, Jesus, så gi oss vinning til deg. Og bruk oss. Takk for at du er livet. Ikke bare 60 år her, 70 år eller 80 år.